Velkommen til sesong 2 av Født til å løpe. Jeg heter Carl Godager Kaas, og jeg profesjonell orienteringsløper. Jeg har 1 gull og 4 sølv fra VM i orientering. Og i tillegg så har jeg fantastisk mange opplevelser fra terreng både i Norge og i utlandet. Alle har sin egen motivasjon til hvorfor de ønsker å løpe. Min motivasjon, den er egentlig todelt. Det ene, det er at jeg har mål om nok en gang å bli verdensmester i orientering. For å få til det, da må jeg trene 2 ganger om dagen, hver eneste dag hele året. Det andre, og kanskje viktigste drivkraften, det er at jeg rett og slett elsker å løpe. Den følelsen av frihet og flyt ute i terrenget, den er helt fantastisk. Og den gangen jeg kommer til å slutte med konkurranseidrett, så kommer jeg garantert til å fortsette med å løpe og utfordre meg selv ute i terrenget. Den første turen kommer til å føles litt tung, men jeg kan nesten garantere at du har glede av den. De neste turene vil føles enda bedre. I Norge så er vi så heldige at vi nesten alle har et skogsområde, en park eller et fjellområde i nærheten av der vi bor. Så utnytt dette området, utforsk det. Utforsk stiene, grusveiene og kanskje også terrenget. Og når du har utforsket det området, da kan du jo begynne å bevege deg litt lenger hjemmefra og ut på nye stier. Veldig mange skogsområder og fjellområder i Norge er kartlagt av Turistforeningen eller andre som lager kart. Da kan man finne grusveier, blåmerkede stier eller andre stier som beveger seg rundt i terrenget. Planlegg turen, så er du sikker på at du får en skikkelig fin opplevelse i skogen eller på fjellet. Gjennom denne serien skal jeg dele noen av mine hemmeligheter til hvordan jeg har blitt god til å løpe i terreng. Og forhåpentligvis så kan du plukke opp noen tips som gjør at du også utvikler deg mye i terrengløping, men også gjennom mine tips til sti og veiløping. I tillegg så skal jeg dele noen av mine erfaringer med hvordan det går an å kombinere trening med småbarnsliv. Da snakker jeg ikke bare om å få tid til å trene, men også hvordan man kan trene med guttungen på slep. Enda mer! Det finnes veldig mange tilbud om løping. Det er veldig mange som løper, og du finner helt sikkert noe i nærheten av deg.